i fjor. Ta godt imot Anders Haug Larsen. Tusen takk. Hyggelig å være her. Jeg jobber med i Regnskogfondet, jobber med internasjonal politikk, internasjonal påvirkning av, eller for, ivaretakelse av natur, og har gjort det ganske lenge. Jeg tror jeg har vært på, jeg tror jeg har brukt adventen min på sånne internasjonale toppmøter i 15 år. Egentlig er det litt trist, for jeg synes advent er den fineste tiden av året. Men det får jeg ta igjen en annen gang. Nå, det er ikke hvert år hvor det er store, viktige toppmøter, men i fjor så var det det. Det var egentlig avslutningen på et mange års arbeid for å finne ut av hvordan verdenssamfunnet skal møte mange av de utfordringene som vi nå har fått presentert. Og vi ble der enige i FN om en global naturavtale som på sett og vis legger rammene for hvordan verdenssamfunnet skal ta tak i de problemene som det har blitt mer og mer bevissthet om tap av natur. Den gir ikke svaret og løsningen på hvordan dette skal løses i hvert enkelt land, men det gir rammene for hvordan vi gradvis kan ta vare på mer og mer natur og ta bedre og bedre vare på den naturen vi har. Men for å starte så har jeg lyst til å gå ganske langt tilbake i tid, og det er egentlig tilbake til 1870-tallet. Dette er bildet av Thomas Edison, som på den tiden også da, oppfant glødepæren. Men det var en annen ting som også skjedde på 1870-tallet, og det var at vi fikk verdens første nasjonalpark, Yellowstone nasjonalpark i USA. På de 150 årene som har gått siden 1872, når dette ble etablert, så har 16% av landarealet på kloden blitt vernet. Så det er status i dag at 16% av landjorda er under en eller annen form for vern. Det som man ble enige om i Montreal på denne naturavtalen var at innen 2030 så skal det tallet opp til 30%. Så vi har altså egentlig brukt 150 år på å bevare 16% av landarealet, og skal bruke nå de neste 8 på å nesten doble det. Det er jo en kjempestor oppgave som ligger foran oss. I tillegg til det så er man enige om at det vernet som gjøres skal styrkes. For det er veldig stor variasjon på hva et verneområde tillater og ikke. I noen av de områdene vi arbeider med i ulike regnskogland, så er det for eksempel tillatt med storstilt industrihogst i et verneområde, eller i Kongo, hvor man nå diskuterer hvorvidt man skal åpne verneområdet for oljeleting. Så det er et stort spenn av hva som kan skje i et verneområde, så det er også viktig hvordan dette vernet skjer. Og så har du det tredje elementet som også var viktig i naturavtalen. Hva gjør du med de resterende 70%? For det er jo ikke sånn at du bare skal ta vare på en tredjedel av kloden, og så er alt i orden. Du må også klare å legge en plan for de resterende 70. Og der ble man enige om at alle områder på kloden skal være underlagt en eller annen form for arealplanlegging innen 2030. Der finnes det faktisk ikke tall på hvor stor andel som er dekt i dag, men alle områder, både til havs og på land, skal ha en arealplan innen 2030. Men et spørsmål jeg ofte får med disse overordnede målsetningene er det i det hele tatt mulig? Det høres egentlig helt umulig ut å skulle se for seg at vi skal kunne ha brukt 150 år på å bevare 16% av landarealet til nå å doble det på 8. Det som er den gode nyheten her, er at vi har jo veldig mange eksempler på at politikk virker,
og at det går an å få til ganske store og raske endringer når det gjelder naturbevaring. Jeg har her bildet av egentlig innsettelsen av Lula som president i Brasil nå i januar. Han har jo også da vært president i Brasil tidligere. I hans forrige periode så satt han 8 år, og avskogingen i Amazonas gikk ned med 70% på disse 8 årene. Så ble han etterfulgt av flere andre, men etter hvert også Bolsonaro, som var president nå de siste 4 årene. På hans 4 år så gikk avskogingen i Amazonas opp med 70%. Og så har Lula kommet tilbake igjen, og har nå planer og ambisjoner om å stanse avskogingen innen 2030. Det på en måte store tall, men historien innenfor naturbevaring viser at du får raske endringer når du har politisk vilje, og når verdenssamfunnet går sammen om å gjøre noe. Og det var også en del av suksesshistorien fra forrige gang Lula var president i Brasil. Da gikk også verdenssamfunnet sammen om å bidra med økonomisk støtte, med regler for hva slags import av ulike produkter man skulle bidra med, og så videre. Du har et tilsvarende eksempel fra Indonesia nylig. I Indonesia så er avskogingen redusert med 90% på 5 år. Og bakteppet der er en blanding av politisk vilje i Indonesia, økonomisk støtte fra verdenssamfunnet for de reformene de gjennomfører, og hele den diskusjonen vi har hatt i Norge om palmeolje i produkter, i bilpark og så videre. Den samme diskusjonen har du i EU, i Kina, i USA. Og det totale trøkket rundt arbeidet med regnskogen i Indonesia har altså gjort at avskogingen er ned 90% på 5 år. Så summa summarum, politikk, det betyr noe. Politisk vilje gjør det mulig å få til raske endringer. Og det er det også som gir meg håp om veien videre etter det man her applauderer for, en naturavtale man kom fram til i Montreal. Den naturavtalen er en seier i seg selv. Det var nevnt her fra Dag O. Hessen noen eksempler om Parisavtalen og det at den er på en måte et viktig symbol, og at den gjør at vi får tatt noen steg fremover. På sett og vis så er det vi ble enige om i Montreal er en naturversjon av Parisavtalen. Den bruker mange bruker akkurat samme logikk i hvordan naturvernet skal styrkes bit for bit. Og hvor egentlig det viktigste er at du har et syklus hvor du jevnlig vurderer helsetilstanden til naturen på kloden, og så vurderer du hvor sterk politikk som føres i alle verdens land, og så blir ulike land bedt om å svare på det som er på en måte naturens status. Og en av de kanskje viktigste tingene som kom ut av Montreal-toppmøtet var at alle land i verden fikk oppgaven i å reise hjem og lage nye nasjonale naturplaner som skal presenteres og leveres inn til FN i løpet av de neste 2 årene. Hvem vet hvor bra de planene blir totalt sett? Det er umulig å si. Men det som i hvert fall tenker er suksesshistorien her, er at du vil nå få en diskusjon og en debatt i alle verdens land på hvordan kan vi ta vare på mer natur. Den kommer også i Norge. Jeg er blitt kalt inn til et møte på Klima- og Miljødepartementet om en uke, hvor de første innspillene kommer til hva skal være Norges svar på dette. Men det er den type momentum da, hvor vi bit for bit kan gå fremover, som er egentlig rammen i naturavtalen. Og nå skal da det legges planer for hva vi skal gjøre opp mot 2030, og så vil det komme en ny runde etter hvert for hva vi gjør etter 2030. Et annet poeng fra naturavtalen som er veldig viktig for oss i Regnskogfondet, det er at den setter seg et mål om å få
tapet av særlig artsrike områder ned mot null innen 2030. Så det vil si at vi skal ta vare på all natur I verden, og måtte legge planer for hvordan vi kan ta vare på mer natur. Men det ikke sånn at all natur på sett og vis like viktig i den avtalen. Det de mest artsrike områdene som vi I hvert fall måtte vare på, og så må vi I tillegg klare å finne gode planer for å ta vare på resten også. Det som gjør dette viktig for oss I Regnskogfondet jo at regnskogen blant de mest artsrike områdene på kloden. Og bare for å illustrere litt hvor artsrikt disse områdene så det sånn at halvparten av alle kjente dyrearter befinner seg I regnskogen. Og regnskogen et stort område, men så hvis du ser globalt på det, så det ikke kjempestort. Det en sånn 4-5% av landarealet som regnskog. Men halvparten av kjente dyrearter finnes altså der, og opp mot 70% av alle kjente fuglearter. Så det vil bli sånn at når du legger planer for hva verdenssamfunnet skal prioritere fremover, så vil regnskog være viktig, skal du klare å nå de ambisjonene som satt. Jeg synes også et annet godt eksempel på regnskogen fra Borneo, et område I Indonesia. Der finner vi flere arter trær på ett mål areal på Borneo enn alle arter trær som finnes I USA og Kanada til sammen. Og du har egentlig et tilsvarende eksempel fra Peru, hvor vi finner på ett tre I Peru flere arter maur enn det vi har arter maur I Norge. Så det er et særdeles artsrikt område. Og når da verden sier at 30% av de viktigste naturområdene skal bevares, så mener vi at det bør innebære at all regnskog må bevares, og at det vil være en ulik differensiering av hva slags type artsområder som må ombefattes av eller innbefattes av de 30% vi skal bevare. Det et poeng til når det gjelder regnskog, og det jo at en ting avskoging, som man ofte snakker om innen regnskog. Avskoging jo da egentlig flathogst. Og så har du bevarte områder, men så har du veldig mye imellom der. Og det vi kartla dette for et par år siden, at en tredjedel av regnskogen på kloden ødelagt, borte. En tredjedel fortsatt intakt, men så har du en tredjedel som mer eller mindre skadet, som degradert, ikke intakt mer. Og det som også viktig I denne naturavtalen at der settes det mål om på en måte, helsetilstanden til økosystemer. Og det her første gang noensinne at en internasjonal avtale tar det inn over seg og sier at en ting hvor store arealer vi skal ta vare på, men at du også nå jobber med å kvantifisere helsetilstanden til natur, og at det noe vi skal jevnlig måle og rapportere på, det helt nytt. Og jeg tror det svært viktig for at vi da ikke bare teller antall kvadratkilometer med natur, men også ser på hvor verdifull selve naturen Det noen par ting til jeg vil si om naturavtalen som jeg tror viktig å ta med seg, og som på sett og vis også vi må prøve å tenke hvordan vi kan klare å oversette til en norsk setting. Og det ene at når det gjelder bevaring av natur, så har det veldig lenge, veldig ofte vært et ansvar som lagt til miljødepartementene. Så det har ofte vært de som har vært primus motor for det arbeidet, men en grunnplanke I denne nye naturavtalen at hele samfunnet må bli med. Og de sier veldig tydelig at vi vil ikke lykkes hvis vi ikke får med oss finansdepartementene, planleggingsdepartementer, regjeringssjefer og så videre. Og det tror jeg også en erkjennelse av at egentlig litt I økosystemtjenestene som Dag og Hesten var så vidt innom også, kan vi samfunnet, økonomien vår avhengig av intakt natur. Vi ser det veldig tydelig også I regnskogen. Vi har områder hvor
eller regnskogen producerar på sätt och vis i eget regn. Så de områdena hvor vi jobbar hvor det har varit mycket avskoging, så ser vi att avlingarna i närområdena där är halvparten så gode som landbruksområdene nær tett på intakt skog. Det er en måte å tenke økosystemtjeneste på, som i veldig liten grad inkluderes i nasjonale planer, i vurderingene til finansdepartementene og så videre. Og dette gjør også at naturavtalen har egentlig ganske mange punkter om penger og investeringer og næringslivet, og hvordan de skal kunne være med på denne dugnaden for å ta vare på natur. Det ene er at man setter seg et mål om at i statsbudsjettene så skal det brukes dobbelt så mye penger på naturbevaring som i dag, innen 2030. Det inkluderer også et ansvar og en forpliktelse på rike land som Norge til å øke internasjonal bistand til natur. Men kanskje vel så viktig, det er også kvantifiserbare mål her på reform av subsidier. Det er jo noen svimlende summer som man har kalkulert seg frem til på at opp mot 2% av verdens bruttonasjonalprodukt er subsidier til naturskadelig aktivitet. Vi har det i Norge også, ikke sant? Subsidier til hogst i bratt terreng eller skogsbilveier. Det er også noe som omfatter seg denne type subsidier. Men de skal da vris. De skal, i stedet for å bruke offentlige midler til aktivitet som bidrar til å ødelegge natur, så skal man vri de over til å bygge alternativene, som også da er en målsetning her. Og helt konkret innen regnskogsbevaring, så har vi også sett på dette med subsidier og finner at det i dag går 40 ganger mer offentlige midler til å ødelegge regnskog, som det går til å bevare regnskog. Men siste poenget er da naturrisiko. For å lykkes så er vi nødt til å ta inn over oss på en måte, de økonomiske konsekvensene også for næringslivet, og de må selv ta inn over seg de konsekvensene av å ødelegge natur. Og det er en ting som egentlig særlig investorbransjen i veldig stor grad har tatt inn over seg de siste årene. Så vi har egentlig et økende også samarbeid med både offentlige og private investorer, nettopp fordi at de ser at de er nødt til å kunne investere i de selskapene som på sikt tar nok hensyn til natur. Hvis ikke, så antar de at de kommer til å bli fremtidens tapere. Og tilsvarende å investere i land som lykkes i å ta vare på natur, for uten det så vil det også være et vanskelig investeringsklima. Så jeg tror alle disse tingene gjør at jeg egentlig ser litt inn i glasskula for verden og verdens svar på naturkrisa med håp. Fordi vi har nå et rammeverk som gjør at vi bit for bit skal styrke naturpolitikken i verden. Det er et momentum hvor nå alle landene har skrevet under på en avtale sier at vi vil gjøre mer, vi skal gjøre mer. Du har en del valg som har skjedd, både i Brasil, du har egentlig Colombia, hadde skiftet i USA for noen år siden, Europa, er det flere land som også setter natur høyere på agendaen. Du har et politisk momentum i viktige enkeltland som gjør dette mulig. Du har næringslivet som i større grad sier at dette vil vi være med på. Vi trenger å finne ut av hvordan vi kan investere våre penger riktig. Og kanskje en ting som også ligger som et viktig bakteppe her. Vi har nå egentlig satellittbilder som er så utrolig detaljerte, som gjør at det for 10 år siden så var det egentlig vanskelig å få oversikt over hva som egentlig skjedde med naturen. Nå har vi jo veldig god oversikt. Det er umulig å gjemme seg unna med ulovligheter eller på en annen måte ødelegge natur uten at verdenssamfunnet får vite om det. Så summa summarum, så er det mange ting som gjør at det er mulig å få til mye mer. Men det er ikke enkelt, og det krever mye av alle oss, og det krever at vi egentlig lykkes med de ambisjonene som jeg viser til her i sted, at hele samfunnet går sammen og finner ut av hvordan vi kan samarbeide og gjøre mest mulig hver enkelt av oss for å lykkes. Så det gir meg håp, men det gir meg også egentlig litt ansvarsfølelse, at sånn, nå har vi gode muligheter her, så da må vi få det til.
Så det egentlig en oppfordring om at vi alle må kunne gå i oss selv og se på hvordan vi kan bidra. Så takk for meg.